er veldig imponert at de klarer å få det til. Jeg synes det er utrolig bra. De er i alle fall spennstige, de som holder på med det. Jeg synes det er egentlig sykt kult. Veldig gøy sport ser det ut som. Holder på med. Veldig atletisk, og man må være synssykt sterk for å holde på med det, så det er jo sykt kult. Det er en veldig bra treningsform da, for du trener jo hele kroppen. Er det noe du kunne tenke deg å prøve selv? Jeg har prøvd det selv. Det gikk ikke veldig bra. Deisa rett tilbake. Pole fitness er en sport med lite klær, men det er ikke for å vise seg frem. For å få feste på stangen må man ha bar hud. Ja, når jeg skal prøve å forklare folk hva jeg holder på med, så blir det litt sånn tatt på sengen og holder på å si bare, wow, hva er dette? Så det er mange som har sagt at ja, det sånn, de holder på med horehus eller strippeklubb, og jeg bare, nei, det er det ikke. Sånn, ja. Og så er det sånn her. Slipp ut beina. Jeg føler ikke jeg er stabil. Så tar du bakbeina. Selvfølgelig så hjelper det jo å være sterk. Men det trenger du. Du trenger ikke å ha trent noe når du begynner med det. Jeg var ikke noe trent da jeg begynte med det selv. Det tar bare litt lengre tid av og til å lære ting. For det er en tung sport å drive med. I Norge er det fortsatt ikke mange gutter som har slengt seg på polestanga. Det håper Tone Govertsen det blir en endring på. Vi skal sette opp en workshop i første omgang i hvert fall. Sannsynligvis nå i mars. Så da håper vi at det er mange gutter som har lyst til å være med. Og da blir det veldig sånn, gode, sterke guttetriks, kan du vel si.